Prøv å stikke mellom de gangene han kan. For nå blir øvelsen i et sånt stort tempo at Åsmund som regel bare hver tredje gang klarer å løpe mellom og samtidig stå i mål. Er med på det? Så da velger han ut. Nå løper jeg mellom. Og disse to andre gangene lar jeg være å løpe mellom. Nå løper jeg mellom. Og de andre gangene lar jeg være å velge løpe mellom. Hvis Åsmund og Simen er i en situasjon hvor de ligger nede, så tar bare den som er bekken med seg ballen og starter kontringen. Så her begynner man faktisk også å bruke hodet når man starter med ballen. Enten spiller til målvakten hvis han er klar, hvis ikke så tar jeg bare med ballen og kontrer imot. Og da går det igjen på akkurat de samme tingene. Valg. Da kjører vi en liten 3-minutter-periode her hvor vi jobber akkurat med valg. Dette her er supert å kjøre som intervalltrening. Og hvis vi har pulsstopper i tillegg, så er det helt perfekt. Det er ofte å kjøre 3 serier på mellom 3 og 5 minutter. Og så gjerne 2 minutter pause. Så nå kjører vi en serie på 3 minutter, folkens, og så justerer vi det litt underveis. Ready? Bølgen, kontra, rett og løp. Beveget seg, ja. Fortsett, starte, Marius. Jep. Bare en leg. Og så kjører vi. Bare en mål og snu. Og så kjører vi igjen! Ja, bra jobba! Jep! Da ligger du etter spørsmål, høy, høy, høy! Og så kjører vi igjen! Hvor blir det avsluttet? Vi har sånn som jeg ser i hvert fall 3 eller 4 muligheter. Det ene er superkontringer. Når det er en kantspiller eller en spiller som er alene og blir spilt en lang passning til. Det er den ene muligheten. Den muligheten vil jeg at målvakten, kontringsspilleren, skal ta vekk. Den andre tingen som jeg vil at vi skal være bevisste på, det er hvilken side blir det avsluttet på. Der det blir avsluttet, der vil man i 1 eller 2 eller 3 sekunder være i overtall, så at ballen blir ført opp på den siden, det er smart. Da rekker ikke motstanderen å komme i balanse. Så tenk bevisst, målvakter, på å føre ballen opp på den siden hvor det blir avsluttet fra. Der er det ofte en som er ledig. Spiller den som er ledig er poenget. Det tredje er jo at når det strekker motstanderens lag, sånn som det er her nå, så har vi det som vi kaller Bolsen-kontringer. Bolsen er utrolig flink når han har fått ballen etter å ha stått i forsvar til å kunne, når det strekker motstanderens lag, stusse ballen. Og når jeg stusser ballen, hvor jeg da for eksempel her, jeg møter et lag som er i balanse, så må jeg gå av en person. Og når jeg har gått av en person, så er det viktig at jeg ikke går opp i lufta, før jeg kan skyte på mål. Hvis ikke jeg har en spesiell spiller som jeg ønsker å kunne spille med opp i lufta. Magnus Andersen, når han spilte på det svenske landslaget, så kunne han gå opp i lufta på midten. Også gjorde han valg derifra. Vi må i hvert fall være veldig tydelige på hvilke valg vi vil ha. Så det som er poenget er at når jeg går forbi en spiller, så må jeg få neste spiller på meg. Og da er vi i en 2-mot-1 situasjon igjen. Da kan jeg gjøre et godt valg. Og der skal målvakten til og med kunne ligge og stjele den ballen som det er tatt. Altså tenk bevisst, gutter, på hvor ballen blir ført opp, hvor det blir avsluttet. Tenk bevisst på at når vi er i balanse og jeg går av en person, så må jeg få neste person på meg før jeg velger å spille. Eller så kan jeg ikke gå i lufta før jeg kan avslutte på målet. Da har jeg et kjempeproblem. Det jeg har prøvd å vise på deg her nå, det har vært et øvelsesutvalg på hvordan vi kan trene målvaktene i å gjøre gode valg i oppstarten. Få målvaktene til å utvikle blikket sitt.
få de til å gjøre de gode valgene i kast, i tillegg til å trene de på å bli dyktige kontringskillere. Det å nekte motstanderen å kontre gjør at sjansen for å vinne håndballkampen blir større. Det som ikke jeg tok spesielt nøye nå, det var målvaktenes duellspill 1 mot 1. Og målvaktene, Tor Erik, Simen, Åsmund, målvaktene alene mot skyttere. Og jeg synes at vi alt for sjeldent er tenkende. Og det vil si at vi vil gjerne se målvakter som er bevisste på hva slags avslutningsteknikk liker den som kommer imot meg, hvor er han glad i å skyte, og i tillegg styre mål, altså styre skuddene. Vil jeg ha høyt skudd? Ja, men så har jeg et lavt utgangspunkt og viser at her er det plass oppe. Vil jeg ha et lavt skudd? Ja, men så har jeg et høyt utgangspunkt for så å lokke ned. Den som kanskje er mest bevisst på sånne ting på damesiden, det er jo i gang nå, som jeg så i går. Hver gang linjespilleren får ballen, og hun skal vende vekk en spiller, eller hun ikke har god tid, så stuper hun midt i trynet på henne. Sånn at hun blir kjempeoverrasket og kjempestresset. Hver gang hun kan se på Leganger hele tiden, eller hver gang hun skytteren kan se på Leganger hele tiden, så står hun gjerne inne. Det er dødt bevisst. Og dette vil at disse guttene skal bli mer bevisste på. Åpne et hjørne, og tette. Men det har vi ikke sagt så veldig mye om i dag. Kontringsskilleren. Det er dimensjonen i håndballspillet for målvaktene, som er fantastisk. Og som gjør det morsomt. Og som gjør det utfordrende som står i mål. Og derfor så trenger vi tenkende målvakter i tiden som kommer framover. Og derfor så sier vi, dere som trener yngre lag her, de som er gode ute fra starten, kan gjerne være gode målvakter etter hvert. Og det å både spille ute og i mål, tror jeg er supert. Sånn som meg, jeg ble plassert i mål. Og da ble jeg det kallet som blokkerende målvakt i den tiden jeg sto. Mens de tenkende spillende målvaktene, det er de som vi må ha i fremtiden. Og Leganger er en målvakt som helt sikkert også har vært knallgod ute. Vi så har bare brukt energi på det. Her ser jeg det flere som har talenter for både å kunne spille ute, og Tor Erik var jo sinnssykt god ute da. Yes. Noen spørsmål i forhold til det som jeg har sagt og vist?